Kristian Berge, dagen på etter tapet mot Kolstad i går. Fikk du sove i natt? Nei, jeg ikke det. Nei, jeg sov ikke det mye i natt. Mange tanker som får gjennom hodet, som vi må prøve å rydde opp i. Nå har jeg nettopp hatt et møte med spillerne. Hva ble det snakket om her? Nei, først hadde vi styrkeøkt, og så skulle vi ha et møte nå der vi snakket om hvordan vi vil fremstå, og hvordan vi vil spille. Det er viktig at vi minner på spillerne og oss selv alle sammen, at vi vil fremstå på denne måten enn vi gjorde mot Kolstad, og det diskuterte vi veldig i dag. Hva er det vi skal rette på frem mot kampen på søndagen? Nei, vi skal komme med en annen glød, en annen vilje til å spille håndball og en mer glede ut på det. Det er viktig for oss, for vi vil fremstå som et lag som er litt rølpet og har virkelig glede av idretten vår. Så det glemte vi litt nå. Så vi skal virkelig opp på hesten igjen, og så skal vi revansjere oss på søndag. Så håper at vi ser bedre ut da. Hva vil du kalle det her, et krisemøte? Nei, det er ikke et krisemøte, men det er aldri noe moro å tape håndballkampen. Og kanskje spesielt ikke den kampen, men håndballkampen kommer vi nok til å tape i fremtiden en eller annen gang, men ikke på den samme måten som... Eller jeg vil gjerne unngå at vi taper den på den måten som vi tappte den mot Kolstad. Har du bildet av hjemme min? Det er ikke veldig sånn. Slå oss.